Fantastiske Astrid Sager. Jeg vet ikke om noen har merket til det, men han, gitaristen, spilte i en jævlig kul genser. Det er en limited opplag, så de kan faktisk kjøpes. Produktplassering. Det er kult at dere kommer hit da, i stedet for bilen. Hæ, er ikke jeg bilen nå? Jeg har ikke bare gått helt feil, jeg. Jeg tror ikke det var kul, da. Det har gått helt riktig, ja.